Det var og Johannes 20. Jeg åtte å lese Johannes, ikke Johannes 16. Samme gjør, lett det fære. Lett det standa alluga, men det var Johannes 20. Jeg åtte å lese Johannes. Den der gilta teksten til Babsunon. Men forstått meg rett, jeg råkne flesta rettryggvande babsar som standa i trunne, som sanner brøver. Det er ikke det som sier, altså, at alle er ikke, jeg råkner som brøver, men jeg råkner seg lærerne som falska. Men ikke, Johannes 20, fra 22. Moiner seier høyra rest moina, og jeg kjenner tøyr, og tar fylgja mer. Og jeg gjevet om en evet liv, og tar skulle aldri glætast. Og jeg heldur skal nekar mevor sluta tøyr ut ur håndmøyne. Fægir mun som gav mer tøyr større enn atler, og ongen mevor førefyri a sluta tøyr ut ur hånd fægirsmunns. Og herfra tekka der Eternal Security. Og da sier det at frafall bryr til. Men så må du avnokta ötlise skriftstøyni av lysefyrdig og kvöld. Tar bort forklare det, og avnokta det, og spela blinder, halda fri egene. Hetta merker ikke til at man ikke kan falla fra. Hetta merker akkurat det som det sier, at ongen mever fører for å sluta okken ut ur hånd Jesus er. Og det kan jeg si også. Ongen fører for å sluta meg ut ur hånd Jesus er. Ikke hvis jeg ikke vil. Hvis jeg vil være en kristen, så er jeg en kristen. Inntil endan. Og det kunne drepa meg for det. Det kunne drepa meg for det. Det har ikke vunnet for tog. Jeg har vunnet allikevel. Det er min trygg som sikrar høymen, stendur så første Johannes brev. Det er han sier som sikrar høymen, enn ta tryggstikkere. Fægir mun som gav mer tøyr større enn atler, og ongen mever fører for å sluta tøyr ut ur hånd fægirsmunns. Nei. Ongen mever. Ongen kan sluta meg ut ur hånd fægirsins. Guds fægir. Ongen. Det er trygt og godt å vite at jeg, som vil høre Jesus til, får lov til å høre Jesus til, og her er trygt og godt å være. Og jeg kan lytte av han, at han var vøyde med. Jeg vil være hans herre. Og da får jeg lov til å være, og han kan slutte meg ut ur hånd hans herre. Det er hans herre, og jeg vil gjerne slippe være hans herre. Og jeg er av et liv, og Jesus er og jeg er et liv. Og Jesus er Guds kærløg. Og Jesus er de elskavr. Som vi løser her i Rom 8 på Johanne. Så at jeg forklarer de hetta ut fra Rom 8. Hva kan skilje okkur fra kærløga Krist? Kan hatta? Nei, ikke kan skilje okkur fra kærløga Guds og Kristi Jesus. Men til Kristi Jesus det ikke. Så eternal security, som de kallar, ja, og Jesus. Men det er bare Jesus. Og som du vel har sagt i kveld, det er bare til å falla fra. Det er bare til å vise fra gode. Det er bare til å falla fra nøyene. Det er bare til å være en grøn som ikke vil verande i vinteren. Annars gjør det noen mening til Jesus å si at det er ververande i mer. Men det er vi. Vi er de fleste, vi kunne ikke missa det. Nei, det sier han slett ikke. Han sier, Victor, ververande i mer. Så ber du til avvøkst. Hvis det ikke ververande i mer, så følger det ditt. Ber ikke avvøkst. Og til grønnene, det er samlet sammen brent her. Verlærde les før. Verlærde les. Olvaratos.